alle som kan drive med å kjøre dyr, altså. Må være rolig. Ja, har du fått skremt det, så har du egentlig ødelagt det, for da blir det vranger. Jeg har sagt det før. Hvis du greier å hantere folk, så kan du hantere dyr. Jeg heter Hans Christian Gran og fra Re kommune. Kjørt dyrebil i 40 år. God dag, Jakob. God dag, Hans Christian. Jeg heter Jakob Rustan, og vi driver en svinproduksjon på gården her. Grisene her på Rustan pleier å være lett å ha med å gjøre. Det fordi at folket her så rolige. Da blir grisen deretter. Dyret må få tid til å snuse og kikke, og da går det seg selv. Du bør ikke ta dem engang. Jeg vet ikke hva de går til, for de flyr full fart inn. Kom igjen, stikk på. Vær så god. Når jeg begynte å kjøre dyrbil med den bilen her, så hadde jeg lov av 110 gris på. Nå har jeg lov av 84. Nå har vi jo 13 og 14 i hvert rom, og det det som jeg har lov å ha. Du hører grisen hyler nå, det fordi at det griser fra forskjellige binger, og da begynner de å slåss. Særlig om vi står stille. Når jeg begynner å kjøre, så roer det seg igjen. Vi har jo stemme, sånn som vi har. Sånn er det med menneskene. Noen hyler mer enn andre. Da har jeg styrer 55 griser her og krøsset på det, så får vi kvittere. Da får jeg kvittere, ja. Det blir dokumentert at de grisene er fri for medisinrester, og at de ellers er transportdyktige og ikke har noen skavanker. Da har vi alt under kontroll. Da har vi mattilsynet. Norge er et langstrakt land. Det er vanskelig å få til en helt ideell logistikk. Det beste hadde jo vært om vi kunne kjøre dyrene fra bonden, rett inn på slakteriet, kanskje hvile seg en halvtime, og så gå rett til bedøving. Vi er avhengig av en del oppstalling over natt, og da kommer det en del utfordringer. Der kan vi bli enda flinke. Ikke spesielt på gris, men på alle dyr. Grisene og alle dyr har det veldig bra på transporten nå, for nå har jo arealkravet blitt mye, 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 mye større. Bilene er jo godt utrustet. Det er jo vifter og bol, og det er lyst og trivelig og godt med strø. Griser er sosiale dyr. De vil ofte legge seg tett inntil hverandre, uten at det fælt. Selvfølgelig skal alle ha plass til å legge seg ned, men så fryktelig mye mer trenger de ikke på bilen. Morgen, morgen! Fang opp! Ja, her ligger de og sover. Og hviler. Ja, ja. Kom igjen! Ja, Hans Olav. Ja, bra. Takk skal du ha, Kristian. Nå hadde vi 55 griser, og du har telt, så det stemmer. Ja, det stemmer på en prikk. Mitt navn er Hans Olav Våle, hvor jeg er dyrevelferdsansvarlig her på fabrikken. Vi har litt med å sørge for at dyra har det best mulig her på slakteriet, mens de er her hos oss. Det er et strengt regelverk som er linket opp mot dette her, og jeg har også ansvar for at de har det bra under transport. Da går vi ut i avlivingen, og så ser vi hva som skjer der ute. Grisen vår blir bedøvd med CO2, og det er den beste metoden vi har per dato. Det her er samlebingen foran fella, hvor vi slipper inn 2-3 griser. Da venter på å bli transportert eller skyve inn i fella for bedøving med CO2. Kommer ut igjen her nede, hvor de blir hengt opp og blodtappet. Den er en drivstav, kaller vi den. Det er små kuler i, som de rasler litt med den. Grisen lider ikke, men det er nok et visst ubehag for grisen når den får gass og responderer på det og trekker inn gass.
vedkommende som henger opp gris før stikking. Han skal sjekke alle, at de er ordentlig bedøvd. Operatørens jobb her er å sjekke at grisen er skikkelig bedøvet og stikker. Vi skal se stikksår og at blodet renner ut for å sikre oss at all gris er stikket før de går inn i skålekarret, som ligger på ca. 60 grader. Slakting er et vanskelig tema. Dyr har følelser. De har evnen til å føle frykt og smerte omtrent som mennesker, men de blir ikke nødvendigvis redd og engstelig for de samme tingene. Man tror at de vet at de skal slaktes, at de er redd for lukten av blod. Dyrene vet det ikke. De reagerer ikke på lukten av blod som sådan. De reagerer på lukten av blod fra dyr som har hatt det fælt. Jeg begynte her i 1997, så var det helt andre forhold både hos bonden og her på slakteriet. Og det var hyppig bruk av elektrisk støt, og nå er forbudt å bruke på slaktegris. Så det er store forbedringer de siste 15-20 årene. Jeg begynte med å være med å kjøre dyrebil da jeg var 4-5 år. Jeg mener at grisen har det mye bedre nå enn jeg hadde før. Det viktigste med å beholde det norske landbruket er helt klart at vi skal kunne produsere mat til oss selv. Vi har veldig stor fokus på dyrevelferden her i Norge. Man må være glad i dyr for å kunne jobbe på slakteri, utrolig nok. Det er et omsorgsyrke å være smågrisprodusent.